6 høyre, opp 70, late 5 venstre over krøen, nipper kort 4 pluss, åpner flat, lang, don't. Glatt 6 høyre pluss over krøen, 6 venstre, keep in breaking, 23 høyre over krøen, lang. 6 venstre, åpner og nipper 6 over løft, lang. Nipper kort minus, keep venstre 80, fast kort 5 høyre minus, 80. Høyre på krøen 40, turn easy, halv 5 venstre min over løft. Keep in late 60, glatt 4 høyre, åpner over krøen 20. Nipper slow 5 minus halvlang, keep in over krøen, ned 22 venstre min. Åpner flett lang, don't. Turn kort 4 høyre minus over krøen, 30, nipper 6 minus, keep in, 30, 6. Oh, my God.